på 30 sekunder. Hvis man mister ballen I bakken, så det lov å ta den opp igjen. Men vippen teller ikke da som, som triksestøt, kan jeg kalle det det? Ja, det, vi kan godt kalle det det. Jeg vet ikke hva det heter, men helt greit. Har vi en stoppeklokke her et eller annet sted? Har vi startet, eller? Kan, Melissa, kan du være... Melissa tidtaker. Du skjønner at du, ligger litt... det ikke helt greit det her, Skalberg. Nei, unnskyld, Horntvedt. Sorry. Og da vi skal ha det her, ikke sant? Ja, det var det vi tenkte, at vi skal ha det midt I studio her, alt jeg må si. Og gjøre litt plass, da. Litt plass, da. Og så har vi 30 sekunder, så vi teller hvert touch, utenom når du må vippe. Hvem som teller? Du? Ja, nå teller jeg også, så slipper du å tenke på det. Kan du bare konsentrere deg om ball? Det kan du velge selv. Jeg merker at det litt liten plass for filming her. Jeg får ikke helt med... Vi sånn. Du får ikke hele høyden. Nei, nå, vi ikke vant til at gjestene på 2 meter, vet du. Kan du ta kamera på høykant da? Nei, det blir så teit for etterpå. Ja, vi klare? Vi klare. Jeg klar. Klar for å gå. 56. Jeg kan med sikkerhet si at SF-båndet får til å tape sin første duell. Det rimelig sikker på. Målet mitt var 40. 56 I 1. Du imponert også, Melissa? Ja. Ja. Det var overraskende. Yes, det var veldig bra. Helt farlig. Ja, klarer du å telle nå da, Petter? Hvis du har lyst til å telle, så det bare å kjøre på. Vi teller. Du teller. Jeg ble avpusten din. Ja, ok. Jeg klar. Ja. Klar, ferdig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Du hadde mål om 40. Du klarte 46. Jeg mistet ballen 2-3 ganger her. Det ikke bra. Men det utviklingsfokus. Takk. And the winner is... Peter Kovac! Kovac! Takk for kampen. Takk for det. Lige måte. Det var veldig fortjent.